Hverdagen med koronatiltak i byen er ikke noe særlig. Det har vært en økning av arbeidsledige i Oslo. På landsbasis er nesten 300 000 meldt arbeidsledige. Vanlige butikker må kanskje stenge dørene for alltid. Flere bedrifter sliter økonomisk med å betale leieavgift og andre avgifter. Heldigvis skal det ansettes 400 politifolk. Dette er spesielt viktig nå dersom politibetjenter blir smittet. På nettet melder Telenor at svindelforsøk har økt. Og flere foreldre sitter hjemme og passer barna. Ektepar må nå tilbringe hele dagen sammen, mens de bytter på barnepass seg imellom. Og hverdagen blir tøff, spesielt dersom de i tillegg har hjemmekontor. Ute i gaten er det lite folk og stille. I Oslo har de stengt alkoholkranen for å hindre smittespredning blant folk som ønsker å feste i stedet for å verne seg. Ute i butikker og apotek er det nærmest umulig å få kjøpt antibac eller plasthansker. Men dugnadsånden lever blant oss. Og flere frivillige har startet grupper på Facebook for å hjelpe hverandre til å gjøre ærend for de mest utsatte. Folkehelseinstituttet sier vi må kanskje leve slik i 1,5 år, eller inntil en covid-19-vaksine finnes. Regjeringen leder an med å få kontroll over smittespredningen, og flere bydeler har en økning i smitte, og det er åpnet feberklinikker for folk som tror de har blitt smittet. Til tross for at så mange ting som har hendt på så kort tid, er jeg takknemlig for at vi har det bedre enn flere andre land, selv om livet er tøft. Så har vi i Norge et årvåkent storting som sørger for en koronalov som er mer rettferdig enn det Erna-regjeringen foreslo. Vi har flere profesjoner som jobber som helter for Norge. Deriblant renholderne, legene, laboratoriearbeiderne, dagligvareansatte og sykepleierne. Vi har vist en styrke og samhold i koronakrisen. Nå må vi bare holde ut i hele løpet.